Ok, sett i gang, folkens. Klikkedi-klikk, barbatrykk. Det gjør seg alltid med et strøk maling. Vi trenger en støvsuger. Ok, klikkedi-klikk, barbatrykk. Det er jammen nyttig at dere kan forandre form. Ok, det er ferdig, Barbapappa. Hjelp meg ned. Nå er huset både nymalt og rent. Vi drar til loppemarkedet og ser om vi finner noe vi trenger. Barbago trengte et staffeli til maleriene sine. Barbaflink var interessert i astronomi. Barbafin fant noen fine, billige hansker. Barbabok fant noen gamle bøker. Og en dame ga Barbazo en valp som ingen ville ha. Vi trenger noe å frakte alt sammen i. Klikkedi-klikk, barbatrykk. Da går vi, dere. Så bra at alle fant noe de likte. Til og med idrettsmannen vår, Barbasterk.